I'm gonna chase you, and I'm gonna chase you. I know we can't ignore it, no matter how hard we try. Det lukter som hårspray. Der har vi det! Shit, det er så sant! Det ser jævlig helt ut! Men jeg føler sånn at alle har liksom utviklet sin egen stil sånn gjennom andre klasse, og sånn i tredje så bare alle bare person. Ja. Er det ikke sånn som er vondt? Ja. Hva er det? It's like a lip pumper. It like hurts. So it pumps up your lips. Yeah. Etter livet på Elvebakken, folkens. Dagen starter med spansk. Og den slutter med matte. Det er hardt med spansk kort og rått, skal jeg si. Det er det. Men vi lærte masse fancy ord og sånt da. Som Tovimos og sånt. Hva er det dere har da? MK. Her er røykehjørnet. Fuck, det er ikke fullt meg. Ha det bra. Ha det. Nå? Nei, ikke nå. Jeg må opp til timen og kanskje veldig snart. Ja, i storefri kan jeg, i hvert fall. Ikke greit, takk. Faktisk? Jeg kommer faktisk. Fyre det? Ja. Det er en ny vlogg, Livet på Elvebakken. Hva skjer? Hvordan har du hatt i dag? Det går bra. Det går bra. Så lag. Jeg har laget kake og sånn. Hadde glutenfri. Glutenfritt og melkefritt. Du vet, jeg er ikke fastere i dag. Kødder du? Kan du bare droppe ut av fastningen? Det er ramadan, så er det i morgen. Mener du det? Ja. Jeg trodde du startet i går. Nei, men det var frivillig, men ramadan, så er det faktisk i morgen. Det er den jobb. Så jeg faster ikke, så... Ingen har dødd ennå? Om du har dødd, det er så mange som har dødd. Det går det ikke. Kom igjen, kom igjen. Du kan ikke zoome inn der. Hvor? Du kan zoome inn på en sjokkrat. Her? Du ser liksom... Ah, det er sånn rich kid greier. Min har ikke sånn. Det er sånn klein, sakte zooming. Juliane, burrito, nachos. Det er krubbelen mine. Det er jo. Det her blir bra, eller dårlig. Ansiktet så skjevt ut i speilet. Jeg har skjevt ansikt, Inge. Du har faktisk det. Har ikke alle ditt skjevt ansikt da? Jeg vet ikke, det kan være. Leppene mine er skjeve. Ja, det er det. Å, shit, jo, ja, når du sier det. It will get dark, you'll be my million stars. I dag, folkens, så er vi på vei til et hotellrom, fordi vi skal møte noen folk. Så det blir spennende. Vi skal etter det på KJ10 for å sjekke ut noen greier. Jeg liker ikke å prate på denne måten, så vi bare skipper rett til liksom, handlingen sammen. Så vi er excited. Dette blir morsomt og sånn. Started as an East Coast vibe. Dude, just put it in there. Dude, it's a shit. Okay, no. Dude, it's a hand. Er det vanlig kamera? Det er som vloggekamera. Vil dere være med? Har du fish eye? Har du fish eye? Hva er det for noe? Fisheye. Fisheye er sånn, you know. En sånn zoom in? Ja. Nei, sånn, like, makes your forehead big. Åh, ja, sånn der, sånn rart kamera, liksom.
Ja, nei! Jeg ser et nøkkelem, så jeg tror de leter opp den. Jeg tror det er trøst. No, it's not. Det er sånn øgle, jo, øgle, nei, sånn rollmann. Fyrfysle, fyrfysle. Hva var starten av setningen? Feiging. She had a cider before we came, and then a wine and a shot. En hel vin? Yeah. Når drakk den ikke en hel vin? At the hotel. I don't know how she did it either. Jeg så alle som helte. Yeah, she's like me. You're a cool bitch. Jeg vet det, men jeg må ha ID-en min, og jeg kommer ikke inn. Should I do a haul of the stuff I've stolen tonight? Yeah, please do that. Hold on, let me put my hand on. So this, good night. Good night, everyone. And then their card, so they can't get it tonight. Damn. Exactly. No. På hotellet uten oss. Bare skal bli med dem igjen. Mommy! They can have turn over the car right there. Men de gikk inn på Oslo City, da. Ja, ja, men kanskje de har gått ut på andre siden av opp til KM. Ja, men de er der, dude. Hell. Should act like I've never seen them before. Ja, hvem er dere? Kan vi alle bare være sånn? Ok, please. Dette her er så ikonisk, jeg skal ta bilder av det her. Oh, fan! Damn, who is this? Du, det kameraet synes jeg er drittøft. Ja, du synes det? Ja, hva? Du vet, jeg var på utstilling da. Utstilling? Utstilling. Hvordan utstilling da? Kunstutstilling, vil jeg ha sagt. Kunstutstilling? Kunstutstilling. Med kamera? Ja, hun brukte kamera. Oh, fancy. Jeg... Hvilken linje gikk du? Studio. Du er bad, altså. Fletta til... Flytta? Åja, hun flytta til Sverige. Sverige. Wow. Mm. Hvor i Sverige? Stockholm. Ah, ja. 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 Da kommer ikke jeg da. Nei, fordi du er ikke fra Stockholm. I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We're stealing at the gas station when the time's cold. In the kitchen, hot, still trying to flip it off the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all this blood on my clothes. I was tired every day, green light, it's time to go.